Hallo, hei alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode av Bloodborne med fru Bruse. Fru Bruse fortsetter direkte hvor hun slapp, og vi skal bare sjekke hva som er her. Shaman Bone Blade, 6 stykker av de. Hva er dette? Slash foes to make them lose their sense of direction. A blade of bone coated with gruesome spinal fluid used by old labyrinth watchers, in particular those presiding over rituals. When a victim is cut by this blade, the green spinal fluid temporarily numbs the senses, disturbing the target's gross motor skills. The blade, never intended for battle, must cut deep to be effective and breaks. Okay. Uvisst hva det kan være, men det er jo kanskje verdt å prøve, og her tipper jeg at det blir en hunter som fru Bruse må hanskes med. Det ser sånn ut, ja, i studentuniform. Og vi hører barnegråt akkurat. Kanskje han vil prate? Nei, det kan jeg aldri tenke meg. Nei, absolutt ikke. Ja, ja, men dette var jo ikke så ille. Ja da, fru Bruse, bare slår vilt omkring og hadde ingen problemer med det. Ok, men kanskje vi kan legge på prøve Shaman Bone Blade på noen som ikke er fullt så raske, så kanskje man kan få litt tid til å bruke det. Bare for å teste hva det gjør. Jaha. Ingen dører her, faktisk. Nei. Andre sida, det er vel tvilsomt, men det er øyer i spindelsvevet. Mm-hmm. Det er kanskje normalt enkelte steder, som for eksempel her. Å, nei, men ei kiste. Så stas. Yellow backbone. Det har kanskje fru Bruse fått før. Ja da. Oppboka opp to og hadde tre fra før. Så da lar vi det være. Hallo, ja, dere ser ikke så veldig aggressiv ut. Nei, da må vi la dere være. Skal ikke være slemme med de snille, som det heter. Men vi kan... Å, en heis! Glimrende. Plukke opp denne her. En cold blood. Aha. Ja. Da tar vi heisen. Fantastisk. Glimrende. Da, siden fru Bruse bare har 9 blood vials, så tror jeg det er passende med en tur tilbake til Hunter's Dream. Og fru Bruse kan jo reparere våpenet sitt. Og har bare 14 blood vials nå. Da må hun nok kjøpe noen, men først en level, takk. Welcome. What is it?
Very well, let me. Oi, det begynner å bli særdeles dyrt. Farewell, mate. Men vi får bruke våre frenzied cold blood. Sånn, så får vi vel kjøpt. Ja, ja da. 719, neste var så 720. Ja, ja. Men da har fru Bruse 2020. Det er bra. Og igjen så må hun jo bare sjekke hagen. Nei. Tror jeg det er vel. Kan vi like gjerne bare gi opp denne her sjekkinga. Men da er det tilbake igjen til Nightmare of Menzies. Og den nye lampa heter Murgo's Loft Base. Mhm. Steinkaster han tilbake igjen, men det skal ikke fru Bruse bry seg det grann om nå. Oi! Hvor ble da fru Bruse? Der var hun. Den var ny. Ok. Ok, men da kan vi vel bevege oss fremover her. Har dere tenkt å gjøre noe som helst? Nei, dere bare kikker. Ser ut som små roboter, kanskje? Ja vel, Beast Blood Pellet. Det er ikke noe som fru Bruse har brukt noe av, egentlig. En ødelagt heis, ja vel. Hei, hva? Hei du! Hva er dette? Hva er det? Slutt på vennligheten nå plutselig. Hva med du? Du er hyggelig. I alle dager. Kan ikke stole på noen lenger. En blå eliksir. Ok, så her kan fru Bruse hoppe ned. Der står det en sværing, og så er det et hull i gulvet, og hvor, ja, hvor trappa er der. Det er vel ikke greit bare å ta trappa da, sånn som liksom vanlige folk. Ja, du laver ikke trøbbel, det er bra. Skal vi se, det var en veldig stor en der. Ja, se der. Hun der er jo helt, ser ut som en dame. Ja, hun er jo helt åpenbart ikke interessert i en god samtale. Oi, Auda. Auda. Dirty Damp Blood Gem. Ja, nå burde jo fru Bruse brukt Shaman Bone Blade, men det glemte rett og slett i kampens hete. Men hvis disse her har blitt sure nå, så kan vi kanskje prøve det på de. Nei, da skal vi ikke gjøre det. En madman's knowledge, og her ser det ut til å bare være stopp, faktisk. Full stopp. Mange heiser som er ødelagt. Der er enda en. Oi, hei, hei du. Ok, nå prøver vi
Nei, det gikk ikke. Hva? Dette her ser da ikke ut til å ha noe som helst effekt i det hele tatt. Ja, ja. Da tror jeg bare vi dropper den. Det har sikkert en eller annen lur... Nei, hva er det jeg holder på med nå? En eller annen lur ting som man kan bruke den til, men jeg skjønner ikke helt hva det skal være. Oi! Oi! Du skyter! Oi. Oi, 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 oi. Nei, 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 nei. Okay. Kommer vi rundt her da? Ja, det gjør vi. Og LED elixir, kanskje ikke det helt store dette heller. Ser ut til å bare være stopp her, faktisk. Ja. Ser ut til å være helt stopp. Men var det mulig å komme opp på galleriet her? Eller var det der fru Bruse kom ifra? Ja, det var det, for trappa er der. Ok, da er det heisen da. Ok. Hei, hva har vi her? En kråke med hundehode. Nå har fru Bruse sett alt. Absolutt alt. Ikke så mye mer å se i bakgrunnen her. Oi, oi, oi. Kråker med hundehoder er den nye moten, ser jeg. Ok. Oi, oi, oi. Der var en vanlig hund også. Ok. Det kunne fort ha blitt skummelt. Skal vi se, der henger det en heis. Eller et bur. Eller hva det nå måtte være. Ja. Din hundkråke. Har du tenkt å gjøre noe? Kommer noen bakfra? Åh, se her er det noe, vet du. Det skal vi fikse etter hvert. Her tror jeg det kan passe med en poison knife.
Se det, ja. Så kan han bare stå og godgjøre seg, mens fru Ruse kikker rundt i periferien her. Ja, og så er det hunder med kråkehoder. Var det ikke det jeg så? Jo da. Jeg vet ikke om jeg skal si det er kult, eller litt mangel på oppfinnsomhet. Kom igjen. Der var han ferdig, ja. Ferdig stekt. Enda en chunk, takk for det. Og King Cold Blood, hyggelig. Er ikke det noen sånn 8000 Blood Echoes eller noe sånt? Det kommer jo godt med. Og da skal fru Bruse hoppe. Vi får bare håpe at hun ikke hopper over kanten. Der var det nesten død per gravitasjon. Men hopp går ikke. Hva med løp? Løp går bra. En tempering damp blood gem 5. Ok. Fru Bruse burde kanskje sjekke om hun har fått noen blood gems som er bedre enn tidligere. Her er det 2. Er dette... Ja, vi får nå se hva dette er for noe. Jaha, dette er ned til lampa. Ok. Da har vi enda en snarvei. Det er glimrende. Så den går kanskje an å ta oppover også etter hvert, siden det er 2 spaker her. Ja, og barnet gråter. Oi! Ingen blood echoes for disse. Da er det vel som i andre spill at de dukker opp igjen. Før eller senere. Gjør de det? Vet ikke om jeg har tålmodighet til å vente. Oi, sånn. Kaos. Or some say cosm. Do you hear our prayers? No, we shall not abandon the dream. No one can catch us. No one can stop us now. Nikolas, host of the nightmare. Dette er en bossfight, altså. Javel. Hvor ble du av, Nikolas? Ja. As you once did for the vacuous realm.
Grant us eyes. Grant us eyes. Huh. Okay. Quicksilver bullets. Der du. Jeg ser det. Jeg ser det. Og du løper fort. Og det kommer opp folk bak, ja. Du løper... Nå er vi vel ned igjen. Åh! Hva? Unnskyld meg? Skal vi bare løpe her, eller? Og da forsvant han, akkurat. Ja vel, dette her er vel noe puzzle-greier. Her kan vi ikke gå, ok. Ja, vi får prøve å finne ut av dette da. Du er her, hallo. As you once did for the vacuous realm. Grant us eyes. Nå løper du, ok, men hvis vi ruser løper... Ja, ja, grant you eyes, grant you eyes. Men, skal vi se. Nå er du der. Nei, da... Hva skal jeg gjøre for å... Så løper han andre veien, ok. Skal vi se. Inn. Så prøv å lure han inn der, kanskje. Men da må jeg... Hvordan i all verden skal jeg gjøre det her? Nei, ikke noe tullball nå, takk. Hvor er du hen? Der er du. Sånn, og så hvis jeg nå løper her, går det? Ja da, se det vet du. Oi, han har den. Vel greit det. Skal vi prøve oss på litt poisoning? Det hadde jo vært moro. Går det an? Ja! Det gjør det faktisk. Fru Bruse. Det der må man være forsiktig med. Majestic! A hunter is a hunter, even in a dream. But alas, not too fast. The nightmare swirls and churns unending. Okay, og der var det slutt på giften, ser det ut som. Okay, men hvor skal vi gå nå? Her, kanskje? Oh.
Hey! Jeg vil sjekke nede først. Jeg tviler på at det er noe timer på dere her. Så vi sjekker ned. Some say Cosm. Do you hear our prayers? Forsvant han nå da? Det gjorde han. Var da veldig så langt ned det gikk. Nei. Grant us eyes. Grant us eyes. Det her... Vi prøver oppover da. Der er han! Ikke inn der, nei vel? Løp inn i et speil. Og det er jo en gåte hvordan man skal klare å komme gjennom speilet. Skal vi se her, kanskje? Ja, der er et annet speil. Og ja, der står han. Skal vi prøve? Nei, det gikk ikke. Silver bullets. Da må vi opp, tenker jeg. Og så hoppe ned enda en gang. Hva? Skal vi se... Vacuous Rome. Grant us eyes. Grant us eyes. Our eyes on our brains to cleanse our beastly idiocy. The grand lake of mud, hidden now from sight. The cosmos, of course. Let us sit about and speak. En chunk, takk for det. Er han der? Nei. Kan han være her?
Ja, er det ikke han som står der? Det er det, vet du. Ah. Upsan! Det ser da vel ut og går greit. Ja. Now I'm waking up. I'll forget everything. Mensis Cage. What? Ok, det var hyggelig det. Masse ting som flytter på seg. Veier som fru Bruse sikkert kunne ha tatt. Men, ja, skal vi se. Mensis Cage, det er vel noe å ha på høyre det, ja. The School of Mensis controls the unseen village. This hexagonal iron cage suggests their strange ways. The cage is a device that restrains the will of the self, allowing one to see the profane world for what it is. It also serves as an antenna. Ja da, greit det. It also serves as an antenna that facilitates contact with the great ones of the dream. But to an observer, the iron cage appears to be precisely what delivered them to their harrowing nightmare. Ja, han her er Mikolas. Mikolas Cage. Det kan ikke være tilfeldig. Det må da være han som satt i The Unseen Village, som fru Bruse da inspiserte og ble kastet inn i Nightmare of Mensis, som er dette stedet her. Kan hun inspisere denne? Nei. Her er det mye... Skal vi se. Jeg tror før jeg avslutter episoden, så... Dette er jo en ren labyrint. Jeg tror rett... Nei, her var det ting, vet du. Jeg tror rett og slett fru Bruse bare får avslutte oss, og... Iron Door Key. Og enda mer. Og så imellom episoden bare gå og... pusle rundt og finne ut av dere her. Kin Coldblood. Ja, det tror jeg også skal gjøre. Så da er det takk og farvel fra fru Bruse og meg selv, og så håper jeg at vi ses igjen i neste episode. Ha det godt.